哎呀，阿拉，阿拉的啊，啊，呀，ja, tredje det skal slippe. Aha. Nei, jeg skal ikke slippe unna deg, nei, jeg skjønner det. Du, Herbert. Ja. Da synger vi en duett, da. Ja. Ja, det lover jo godt. Vi klare, vi, maestro. Ja. Det blir vel en av dem jeg kan utenatt. Vi får jo håpe det, da. Hvem har skrevet den låta da? Ja, dette Mozart. Altså, bare for å si det sånn da, det fra Don Giovanni. Og Don Giovanni, han jo en jentefutt da. Så da skal han på selve bryllupsdagen min dra med meg opp I skaven og vise meg frimerkesamlingen opp hytta si. Ja. Klart? Ja. Da vi klare. Läkid är en lång dag, landet är det sär. Väder är det, landet är det. Där den jag dag Var ei en mann, var ei Mitt rämman, tack och illkar Felice versar ei Ma på borlar, mi han kar Ma på borlar, mi han kar Vienen, ja den Kan gerata sorte Presta non son più forte Non son più forte Non son più forte Viene Tull! Trekk pusten litt, nå det grei. Jenny. Ja, syng da! Står du bare her og henger for deg? Lærkida